Og der er den ene, men hvor er den andre? Veronica, har du sett hvor det har blitt av den andre sokken? Hvor den andre sokken er? Altså, det er som om det er en forbannelse over de to sokkene. Kom bort fra hverandre hele tiden. Hei, det er Per her igjen. Du, jeg må prate litt. Det har skjedd noe. Jeg har mistet noe selv. Hvem er det du snakker med? Jeg snakker med de jeg alltid snakker med når jeg skal få utløp for mine frustrasjoner. Opplysningen! Nok en dag på ordner i går. Hva er det du driver med? Tar du sokken utenpå skoen? Ja. Vel, vi har nok å gjøre. Kristin og Lars kommer snart til juleselskapet. Du vet aldri hva som skjer, du vet aldri hva du får. Her på ordner du går. Jeg skjønner ikke hvor det blir av Kristin og Lars. Per, jeg har fiksa på PC-en din. Lars, du er så dum. Ja vel, Kristin. Jeg er dum. Her er julegaven din, Per. Tusen takk, Kristin. Nei, men er ikke lille gutt, da? Se. Hvordan bruker man sånn her, da? Der prompa lille gutt! Den der kan vi ikke oppbevare her på gården. Jeg lurer på hvor vi skal oppbevare den. Den kan godt ligge på mitt kontor. Og hvis noen vil ha en skjenkebevilling, er det bare å si fra.